er en stor organisasjon med mange fasetter, og det er viktig å ha en plattform for internasjonalt samarbeid. Men vi må ikke glemme at FN også er en politisk organisasjon, og at i hver sammenslutning vil de store aktørene ha en tendens til å dominere de mindre. På denne måten brukes en del av FNs byråer til å eksportere politiske agendaer, både på godt og vondt. Et eksempel på dette er FNs narkotikakontor, UNODC, United Nations Office on Drugs and Crime. Det har blitt brukt til å eksportere USAs krig mot narkotika til resten av verden. Og er en bastion mot alle endringer og nytenkning i ruspolitikken. Under dekke av krigen mot narkotika føres en krig mot mennesker. Ofte mennesker med rus og personlige problemer. FN har valgt følgende slagord på denne dagen her. Sunne samfunn uten rusmidler. Det er jo i og for seg en hyggelig tanke, men er det noe vi har lært de siste 40 årene, er det at et rusfritt samfunn ikke er realistisk. Rus er en egenskap ved mennesket og kan ikke forbys bort. Det er et komplekst samfunnsproblem som ikke kan løses med straff. Og straff er også samfunnets sterkeste reaksjonsform og burde kun brukes i de virkelig viktige tilfellene. I regjeringens rusmelding som ble lagt frem i forrige uke, heter det at premissene for norsk narkotikapolitikk hovedsakelig ligger utenfor landets grenser. Dette er noe misvisende, da det helt klart er mulig å avkriminalisere for eksempel personlig besittelse av cannabis innenfor de gjeldende FN-konvensjonene, sånn som det er gjort i for eksempel Portugal og Nederland. Poenget er at FN nok en gang trekkes frem som et hinder for nytenkning i ruspolitikken. Vi håndterer ikke rusproblemet på den beste måten her i landet. Derfor ønsker jeg mindre moralsk og mindre naiv politikk. Og jeg vil heller ha en fornuftig og pragmatisk ruspolitikk. Dessverre er FNs narkotikabyrå et stort skjær i sjøen for rusreform. Takk for meg. Og takk for at dere kom.